Hassan, it's Lane Dory here, and now I am on my way to the bus stop because I'm going to Tromsø. See? On my way. There's my school. So today I'm starting my Switzerlnd adventure, even though I'm going to be in Norway the whole day today. And I thought I'd make a video about it because Tromsø is awesome and the journey there is awesome. So why not? My bus leaves in a few minutes, and I am currently headed to the bus stop. So, see you guys on the bus. What is up, guys? I'm here in Tromsø, and here's the house I'm gonna be staying at for tonight. But now I'm going to meet Pietro again. It's snowing. I met him in the last video where I came through, so. But I'm gonna go meet him again. So I'm about to head down to the bus stop and take the bus into the center and go to his school. So I'll see you guys with Pietro. Hi, Sonia, okay? Hello. Hey, man, Pietro. We have met him many times. Yeah, many. Now we're going to Og det er en shoppingsenter, en sånn der nede. Hvordan har du det på din dag I dag? Ja, det begynte å snø igjen. Oi! Shit, det å vinne. Og ja, det veldig bra vare, egentlig. Jeg liker det. Kødder du? Ja, før det var bare slush I vei, på gata. Det var jævlig. Du går liksom bare bort I sko. Ja, men nå, og det begynte å regne for 4 dager, men nå, god vann. Jeg vil heller ha regnet enn snø, fordi når det regner, snø smelter, og da går det bort, og det kan gå på fjellene igjen, men... Ja, men nå det snø igjen, og snøen kommer tilbake, dessverre. Nå vi venter på bussen, så kommer vi tilbake når vi på hjertet, så ha det bra. Nu vi på hjertet nå. Hei, Sam. Hallo. Og vi prøvde å finne hvordan buss å ta tilbake til Sigurd sitt hus. Og han skal komme med. Og jeg kjøpte en ny sko, se her. Så jeg skal ta det til Sveits. Men vi kjøper nær Sigurd huset. Sigurd, hva det er? Ja, det nær, ja. Det nær. Ok. Så kanskje 50 meter eller 60 meter fra. Sigurd sitt hus. Ok, du tok 34, ikke sant? Åja, 34 til skolen. Ja, universitet, sykehuset. Ja. Ok, da fant vi bussene til Sigurd igjen. Og vi skal ta det. Ja. Nå skal vi jo ut I kulden igjen. Synes du at det fint ut? Ja, jeg synes det fint ut. Hvordan? Fordi når det snø, det betyr at det blir snø på bakken og kjøresjøen. Men det er bra. Se her, det jo ikke fint her, ser du. Ja, men det må ikke være fint her, det må være fint på fjellet. Og gå på ski? Ja. Oi. Se på sånn, vi nære på Østlandet. Skiløpet var drit dårlig. For ei, faen. Gå ute når det snø, det jo dritt. Det er fint å se på ute bildene, men... Ja. We're about to get on the bus and go back to Sigurd's house. So, see you guys at Sigurd's house, because I don't want to record in this weather. Kan du fortelle meg hva beste ting om Tromsø? Det vanskelig spørsmål. Jeg liker folk I Tromsø. Ja, folk I Tromsø er ganske hyggelig å være med. Eller, og natur, nær Tromsø, det kjempefint. Ja, det det. Og jeg har vært med ski opp I Østlandet. Du har vært på ski opp? Ja, I ski, langere enn ski. Det er skiløyper opp? Ja, nei, ikke helt. Ja, men du kan gå opp Østlandet. For du gikk på? Ja, over. Over det? Ja. Oi, sant. Men det var det at det press som døde der, ikke sant? Ja, men vi kan
vet jo, det kan bare hende på deg. Ja. Nå er vi her på Filippekryss. Ja. Og se, så skjer det til vår tid. Ja, det klappte opp i vinterferien. Det var to år, og klappte ikke mer. Så det var nok tid. Så i morgen ønsker jeg egentlig til Schweiz, så da blir det veldig, veldig artig. Så vent litt. Sikkert. Ja, ja, filmen. Ja, det er videoblogg til hans. Ja, tusen takk for å se på videoen her, og ha det bra.